Hallå vänner, och idag så ska vi snacka om potens. Men för jag börjar att snacka om potens så har jag lust att snacka lite om multiplikation. För att potens det är faktiskt nog så likt multiplikation. För multiplikation det fungerar så att vi har ett additionsstycke. Så vart det ett multiplikationsstycke. Så multiplikation det är i grunden gentagande addition med lika tal. Så för exempel så 4 plus 4 det vart 2 gånger 4. Det gör det. Så gentagande addition med lika siffror med lika tal det kan vi gjøre om til multiplikasjon, og det er mye lettere å forholde seg til. For når vi begynner å få veldig mange, så blir det vanskelig å se hvor mange tal som i grunn er plusset sammen. Og da er det greit å kunne ty til multiplikasjon. Og en multiplikasjon, der er det jo sånn at vi har 2 faktorer. For eksempel 8 ganger 7, der er 8 en faktor, og 7 er en faktor. Og produktet er 56, så svaret på et multiplikasjonsstykke er produktet. Så sånn er det med multiplikasjon. Så da skal vi gå over og se på potens. For potens, det er, fungerer på samme måte som med multiplikasjon. Av og til så har vi såpass mange like tal som er gangt med hverandre, at det ble for mye å holde rede på. Så hvis vi tar den samme øvelsen, bare at vi ikke nå har 4 pluss 4, men med 4 ganger 4, så må vi skrive det opp. Vi må ikke, men hvis vi skal skrive det som en potens, så ble det liksom i, å gå fra addisjonsstykke til multiplikasjonsstykke. Og da er det sånn at vi skal gange 4 med seg selv 2 ganger. Og da er det 4 opphøyd i annen. Og vi kan også ha denne 7 som vi hadde. 7 ganger 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Og nå begynner det å smide. Det er vanskelig å få med seg akkurat hvor mange det er. Og da er det lettere å se det som en potens. Der vi har 7 i 8. 7 ganger med seg selv, 8 ganger. Nå, om dette ikke er så vanskelig å forstå, så kommer det gjerne til for en del av dere til å være utfordrende og ikke blande kortet her. Men uansett, vi skal se litt på hvordan en potens er bygd opp, hva de heter. Alle potenser har et grunntal i denne potensen her, så har jeg skrevet ned grunntallet 5. Og så er det en eksponent. Det som tallet er opphøyd i, eller det som grunntallet er opphøyd i. Så denne har eksponenten 7. Vi sier 5 i 20. Og alt dette, det kaller vi for potens. Så dette er en potens. Denne potensen her, det er jo 5 gange 5, gange 5, og så er det så kjedelig, 4, 5, 6 og 7 ganger. Så det er utrolig kjedelig å skrive tal, det samme talet, om igjen og om igjen. Så jeg er glad for at vi har sånne forenklinger som potens er, og det håper jeg at du også har vært det. Vi har også andre bruksformål der potens er med oss. For eksempel så har vi jo sånne store tal som jeg også har snakket om det var tidligere, jeg tror det. Så hadde vi 7180. Så her har vi 7.100.000. Det kan vi skrive på normalformen. Men la oss se først det. Altså, her har vi jo millioner, ikke sant? Jeg sa at det var millioner.
Millioner, det er med 6 nuller, eller her er det jo et ett-tall på 100.000-plassen. Men med 6 siffer bak millionplassen. Og da kan jeg skrive 7,1 gange 1 million, sant? 7,1 gange 1 million er 7.100.000. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men et tall med så mange nuller bak, det er jo også akkurat det samme som 10 ganger med seg selv, 6 ganger. Og da får vi potensen altså. 10 i sjette. Så det har vært det mye brukt til. Det å forenkle store tal. Da får vi lagt noen 10-potenser, og det hjelper oss voldig. Så det er lettere å se hvor stort tallet er når vi har sånne 10-potenser. Andre ganger det kan være greit å vite er for eksempel hvis vi skal dele store tal på hverandre. Der vi har potenser med. Det kan jo være denne millionen. Ikke sant? Hvis vi har en million, og så skal vi dele det på 100. Så kan jeg dra den litt opp. Hvis vi har en million, men skal dele det på 100, hvordan vil det utspille seg? Ja, da har vi... jeg kan skrive opp alt dette. Det er ikke titt jeg gjør det, men nå gjør jeg det. 4, 5 og 6 delt på 2 tiere. Så 10 ganger 10, 6 ganger, delt på 10 ganger 10, 2 ganger. Og da er det jo sånn at hvis vi har en faktor i teller, så er like en faktor i nevner, så kan vi dele de to på hverandre, og det ble 1. Og sånn som det ser ut for oss, så forsvinner de. Så 10 går mot 10, og 10 går mot 10. Og da står vi igjen med 4 tiere i teller. Så vi kan skrive opp igjen 10 i fjerde. Men se hva som skjedde. Der står det 6, og der står det 2, og så ble det 4. Ja, da skjedde jo... Likner ikke det litt på minus? Så divisjon av like potenser, eller potenser med likt grunntall, ser sånn ut. Så hvis du har 10 i sjette, delt på 10 i andre, så får du 10 opphøyd i 6 minus 2. Altså 10 i fjerde. Ikke sant? Og motsatt av, hvis vi går opp her, og så ser vi på hva hvis vi har 10 i sjette. Dette kan være 9 i sjette, det kan være 3 i sjette, det kan være hvilket grunntall som helst. Nå bruker jeg 10, siden vi begynner på det her. 10 i sjette gange 10 i kanskje ta femte. Ja, da har vi, jeg kunne skrive ut alt det som det hadde vært mange titall. Her har jeg 6 tiere som er gangt med hverandre. Her har jeg 5 tiere som er gangt med hverandre. Hvis jeg skriver ut alle de etter hverandre, så får jeg 11 titall som er gangt med hverandre. Og da ser vi at vi får 10 opphøyd i 6 pluss 5. Altså 10 i 11. Jeg kan ta et litt mindre tall. 3 andre gange 3 i andre. Ja, det er jo 3 gange 3 gange 3 gange 3. Så den ser vi kommer her. Og den ser vi kommer her. Og da har vi 3 i fjerde. Eller 3 i andre pluss 2, 3 i fjerde. Så det er utrolig nyttig å kjenne til vi kaller det for potensregler, eller rekneregler med potens. Og det å forstå hva en potens er for noe vil være avgjørende når du får en del type oppgave. Men la meg forvirre deg pitt litt, og husk på hva du har lært nå, for det er ikke sånn at jeg har lært deg noe som er feil. Men la meg få vise deg en oppgave her. La oss si det 100 i andre minus 10 i andre.
Kan du bruke det du har lært her på dette? Ja, du kan bruke det, men du kan ikke gjøre det som du gjerne tror du kan gjøre. Ok, du kan ikke ta og bare stryke ting og greier. Nei, her må vi rett og slett bruke det vi kjenner til av potens. Hva får vi når vi ganger 100 med 100? Og hva får vi når vi ganger 10 med 10? Ja, nå skal jeg ha 100 ganger 100. Sånn, minus 10 ganger 10. Og 100 ganger 100, det er 4 nuller bak et ettal. Og 10 ganger 10, det er 2 nuller bak et ettal. Så vi har 10.000 minus 100. Så det ble ikke sånn flott, det resultatet på den oppgaven som vi får når vi deler to potenser med like grunntall. For eksempel. Så her må vi rett og slett gå inn og gjøre det tunge arbeidet og trekke 100 ifra 10.000. Ikke sant? Så her får vi 9.900. Da ser du det var mye tyngre å tenke på det enn å bare trekke ifra til enkle tal. Så her med 9.900 var et mye kjedeligere svar. Jeg kan jo gjøre dem til normalform og skrive 9,9 ganger 10 opphøyd i 3. Så det kan jeg gjøre, men det er ikke det det skal handle om nå. Vi skal snakke om bare potens. Så vær forsiktige. Står det pluss eller minus i oppgaven, så kan du ikke gjøre det samme. Så når du ganger med potenser, så er det kjekkest du ganger og deler. Ikke så kjekt å legge til eller å trekke ifra. Så det er noe å være obs på. Jeg ønsker deg lykke til med oppgavene i potens.